Alene, ja. Så det snart 17. mai igjen, og 17. mai i år ser jo ut til å bli like annerledes som 17. mai var i fjor. Og derfor har jeg heller lyst til å fortelle om den gangen det var 17. mai i 1901. Og grunnen til at det står her nede med Ole Bull-statuen da, det er jo selvfølgelig fordi at det var i 1901 Ole Bull-statuen ble avdekket. Og oppe på Universitetsbiblioteket har vi masse spennende materiale knyttet nettopp til denne avdukingen, så jeg gleder meg til å få lov å fortelle dere om. Her er brever fra masse kjente norske kunstnere. Amalie Skram, ja, er masse spennende kulturpersonligheter som er knyttet til, som vi kan knytte til denne avdukingen. Ole Bull er på mange måter ikke bare en norsk, men en av de første store internasjonale kjendisene. Etter at Ole Bull forlot Bergen i 1831, så leder han et omflakkende liv med reiser både i inn- og utland. Og de fleste steder så ble han mottatt som den superstjernen han faktisk var. Når folk reiste rundt i Norge i 1830-40-årene, så var det første folk spurte om hva har Ole Bull funnet på nå, eller hvordan går det med Ole Bull? Og deretter så spurte de om sånn, hva skjer på Stortinget da? Så Ole Bull, han var superkjendis. Og selvfølgelig, også i Bergen, i hjembyen hans, ble Ole Bull alltid like entusiastisk mottatt når han kom til byen. Han var jo byens store sønn. Det var jo derfor både landesorg og, hva skal du si, bergenssorg når Ole Bull døde i 1880. Da kom der en kjempestor menneskemengde til Bergen. Over 30 000 deltok i begravelsen til Ole Bull. Og Bjørnstjerne Bjørnson sier en veldig flott ting ved båren som forteller litt om betydningen til denne store fiolinisten. Ole Bull ble det første og største festøyeblikk i dette folks liv. Han ga oss selvtillit, det største som den gang kunne oss gives. Allerede året etter Bull var død, så ble det satt ned en egen Ole Bull-komité som arbeidet for å få på plass en statue. Dette ble da starten på en årelang finansieringsprosess, hvor man samlet inn gjennom konserter, man samlet inn gjennom donasjoner. Ja, selv bildekunstnere gav bilder som da ble solgt til inntekt for Ole Bull. Så alt dette for å bidra inn til en fremtidig statue. Den 7. desember 1895 ble det endelig utlyst en konkurranse om en Ole Bull-statue i Bergen. Denne konkurransen fikk ingen klar vinner. Så vidt jeg husker ble det utdelt 2000 kroner til en andre premie. Så derfor tok Ole Bull-komiteen kontakt med billedhuggeren Stefan Sinding og inviterte han til å komme med et utkast til Ole Bull-statue. Og så sagt, så gjort. Sinding stilte med et utkast. Og det er jo det vakre statuen vi har i dag, hvor Ole Bull står over en foss og spiller fiolin, inspirert av Fossekal eller Nøkken under som spiller på sin, jeg vet ikke om det er lyre eller harper han spiller på. Og ifølge Jon Lund så var dette det deiligste monument i landet. Her er jo da selvfølgelig en stor bunke korrespondanse med billedhuggeren også inni dette materialet. Her er vel 11 brev knyttet til korrespondansen mellom Jon Lund og Stefan Sinding. Og det er også litt morsomt, for i februar 1901 så skriver billedhuggeren til Jon Lund: «Kjære, fine, noble venn, nu kan jeg meddele deg at Ole Bull-figuren er gått til bronsestøpen og vil være ferdig til avsløringen den 17. mai. Det er litt morsomt. 17. mai 1901. Alt tidlig om morgenen var det ifølge avisene tett i tett med folk i byen. Ikke minst i området mellom Grand og selskapslokaler, eller Grand Café som det het, og Hotel Norge hvor statuen var reist.
Og bak monumentet var det reist noe som ble kalt for en resonansevegg, en bratt vegg som skulle gi god akustikk. For der stod 300 sangere oppstilt på en tribune da. Ole Bulls kone, Sara, og datteren Ingjerd med sine 4 barn var også til stede på denne tribunen foran monumentet. Ellers var alle altaner, vinduer og hustak tett befolket av byens befolkning. Ja, vi ser det på bilder, det er fantastisk å se. Ja, og selvfølgelig, fintfolk blir jo omtalt i avisene. Bergens Tidende forteller at byens elite også var standsmessig kledd. Menn var kledd i galla, damerne i lyse farver som livet opp den sterkt skrånende tribune som ga glimrende utsikt, heter det der. Og selvfølgelig, Ole Bull sa vi, han var en internasjonal stjerne. Ja, det var han. Ole Bull-tilhengere fra mange land kom nemlig til byen, og alle hadde med seg da sitt eget lands flagg, som ble flagget med under avdukingsseremonien. Amalie Skram var jo invitert til byen av Ole Bull-komiteen ledet av Jon Lund. Hun var jo kjent for å ikke være spesielt glad i hverken bergenser eller nordmenn etter hun hadde forlatt landet. Kjære Jon Lund, nei, du kan vite, jeg ikke har råd til slikt som at reise til Bergen. Dessuten, selv om jeg hadde råd, så har jeg hverken lyst eller trang til noensinne at gjense mine landsmenn i fedrelandet. Ganske krasse ord fra en fantastisk forfatterinne som vi i dag oppkaller stort og smått etter. Og det var Jon Lund som hadde oppgaven med å holde avdukingstalen. Denne var veldig sterkt preget av, ja, vi må tenke oss vi er rundt år 1900. Det var en unionsstrid med Sverige, og det bærer alle taler på denne tiden bud om. I talen sier Lund at Ole Bulls kamp for retten til norsk selvstendighet og hans forhold til den norske 17. mai er veldig sterk. Ja, ifølge Lund så skulle Ole Bull på sitt dødsleie i USA ha hilst til Norge med ordene «Leve det rene flagg, leve den 17. mai». Altså, det kommer ikke nærmere propaganda enn dette. Vel, Bergens Tidende forteller videre at tilskuerne var svært begeistret da de fikk se statuen. Jeg må få lese et nytt sitat. Det var jublende fryd i luften. Alle som kjente ham fra ungdomstiden og hadde stått ham nær i livet, brast i gråt av henrykkelse, og over at se den stolte, elskede skikkelse igjen i ungdommens fagerhet og ildfulle opptatthet. Etter avdukingen spilte harmonien da Seterjentens søndag under Edvard Griegs ledelse. Grieg berømmet deretter bildekunstneren Stefan Sinding for statuen, som da nå samtidig ble offisielt overgitt fra Ole Bull-komiteen til byen. Deretter gikk byens 17. mai-tog i over en time forbi Ole Bulls-statuen. Da før til slutt på det hovedprosesjonen og tilskuermassene samlet seg på, må jeg holde tungen rett i munnen her, samlet seg på Engen. På 1800-tallet og første årene av 1900-tallet var Engen byens store festplass. Her ser dere med vikingeskipet på slutten av 1890-årene. Det offisielle programmet ble avløst av det sedvanlige programmet i losjen og i konsertballet. Og om ettermiddagen så fortsatte det offisielle programmet. Da var det harmonien som holdt minnefest over Ole Bull i losjen. Om kvelden så var det da fest og dans i Nygårdsparken og i byens foreninger og klubber. Bergens Tidende forteller også om et svært aktivt natteliv på byens kaféer og i byens gater. Blant annet midt på natten, sånn en absurd ting, så samler flere hundre mennesker seg rundt talerstolen som har vært i bruk om dagen, og lager da sine egne parodier på de høytidelige talene som har vært på dagtid. Ene etter den andre opp og holder høytidelige taler til vill jubel fra mange hundre tilskuere. Ganske snåle greier egentlig.
Men nattens aktiviteter endte da med at en av deltakerne som skulle da gå bort og kysse nøkken, faller ut i vannet. Og avisen Bergens Tidende skriver så greit at han kom dermed til å dele fossens gleder. Et nok så fuktig kyss fra moder Norge. Hvoretter man gikk hver til sitt. Det var på en måte da det slutt på festen.